Ja, der har jeg et bilde som jeg liker godt. Og det er fordi at det står en del små tre ved sida av det store. Det store gir litt skugge, og da får vi noe som vi kaller skuggeoppdraging. Det er et ord i skogbruket, og som i prinsippet er forlatt med store flater. Men det gjør at treet får lov til å vokse sakte i ungdommen, og det er en viktig kvalitet. Ja. Men material, det er mangt, og vi trenger emne i mange sammenhenger. Slik at det som en kan få sagt ifra om på et lite foredrag på en halvtimes tid, det blir ytterst avgrensa. Men det er altså så enkelt som at tre vokser i skogen, og vi trenger trematerial til bygningsvern. Og det er slikt som vi oftest må lete etter. Og kvalitet av tre, det er et omfattende tema. Og her har vi da lista opp en del ord som går på egenskaper i tre. Og det er ganske mange. Og det betyr det at temaet er omfattende, og vi blir ikke ferdig på én dag. Men i alle fall så er det dette her med reaksjonen på lys, og især på furu, en veldig viktig. Og vi ser på dette bildet her nå at det treet som står framom og får mye lys, det har grov kvist, tjukk stamme i forhold til lengda, og det som står bak og har da får en mer skugge, det vokser på en helt annen måte. Furua reagerer veldig sterkt på lys, og hvis vi da skal altså styre skogen mot kvalitet som vi ønsker, så er dette her med lysregulering, skuggeoppdraginga, en helt avgjørende faktor. Hvis det blir mye lys, så blir det seende slik ut. Da blir det mye kvist, stor kvist, stor ungdomsved. Og en del egenskaper som i mange sammenhenger ikke vil ha. Og her har vi da resultatet i form av litt mer voksen skog. Den treet til høyre, det har vokst fritt og fått mye kvist og stor stamme. Og de trærne til venstre, som kanskje er omtrent like gamle, de har hatt større konkurranse. De har hatt lite lys i ungdommen. Og de får da veldig tynne stammer og må stå lenge før de får dimensjoner. Men det blir radikalt ulike kvaliteter da, i de miljøene. Når vi da skal ha virke til noen av våre fremste kulturminner, som f.eks. ei stavkirke. Her på Borgund så er det en del spon som må skiftes ut. Det har ligget der da kanskje 200 år, kanskje 400 år. De er funnet noen få som er der ifra kirka ble bygd på 1100-tallet. Sponvirket er på en måte det mest krevende virket som vi har. Og det er det bruk for da, først og fremst på kirketak da. Men altså, det er dimensjon, det er kjerneved, og det er kløyvingsegenskaper. På den der sponen som ligger til høyre, så ser vi det at det er liksom ei slett kløyveflate. Det ordet hjemme kaller vi bare kløyv. Og kløyv er altså en karakter på veden, og som vi etterspør da i forhold til den gamle materialbruken. Det gjelder spon, men det gjelder også til bordved. Da blir det kløyv bordved. Vi skal se, komme tilbake til det. Men altså, vi også har mye kjerneved, og da bruker vi, når vi ser etter tre, da, en sånn kjernevedformel. Og det betyr at vekstrytmen er viktig, men hvis treet er 100 år, så er det 50 årringer med kjerneved. Hvis det er 200 år, så er det 120 årringer med kjerneved. En formel, en matematisk formel. Det har vi testa en hel del, og det er veldig få at det er store avvik ifra det der. Det betyr det at treet må få lov til å vokse med rimelig hastighet og så stoppe opp. For da blir det veldig mange smale årringer ytterst, som da gjør at en stor arealdel av tverrsnittet blir kjerneved. Og det betyr igjen at når vi leter til mellomalderhus, enten det er spontre eller
Veggtilje så er liksom 200-250 års alder. Det er den aldersgruppa vi leter i. Så blir det her lagt på tak og smurt med kjøru og blandet med korn. Og det her er i spon da fra Borgund stavkirke, som viser at det her er gjort lenge. Vi ser at det er korn og kjøru og sand som er lagt på det der taket. Så det er på sett og vis den tids avtapp. Og med den behandlingen der, så er det da for eksempel på Røyenskirka, som ble restaurert for 4 år siden, så er det 60 000 spor. Det var lagt i 1787, og etter da 230-40 år, så ble det behov for å skifte 1000 av de 60 000. Så det her er noe vanvittig varig material når det blir rett material, og den blir rett behandlet. Og denne her kvaliteten som vi da ser i spolen, den gjenger igjen i alt som er kløvd av ved. Og det her er da et såkalt sjantine i et loft ute i Hallingdal, og som er fra 1200-tallet. Og det her veggetilgjene, det er altså rotstokk med god kløvd, og det er kløvd ut. Og den sånn kløvbar ved er liksom en namnam da, i denne sammenhengen. Det som da er laftet av, har ikke samme karakter. Som regel så er det litt krokutved, vi ser margen ikke ligger midt i, og det er litt mer kvistutved. Men det er veldig formet, slik at det ser mer perfekt ut enn det er, men vi ser at det er kvist. Hele tiden fra mellomalderen og fram til nylaftetiden etter 1960, så er laftetømmer et sekundært virke. Det er restvirke som er igjen når du tilkjører ut det beste som gikk til bord og spon. Hele Gudbrandsdalen er bygd opp av andre stokk, der første stokkene bruker til sagtømmer. Og det her med alderen nå er liksom en viktig ting å vekstemønstre. Det samme ville ha skuggeoppdraging, og hvis vi ser da bort med tallet 14 der, så ser vi det at dette treet der har blitt 20 år, og det er nesten ikke areal. Det står i skugget. Og vokser sakte, men så er det vokser sakte hele livet, så denne stammeskiva der er 240 år. Og i den ytre delen av stammeskiva her, så har det en densitet som er på 610. Og det er altså da rimelig høyt for bartre, og det betyr at dette der er veldig sterk ved. Det tegner seg også i form av litt mørke sommervedsoner. Men altså det er en del egenskaper her som gjenger på vekstrytmen, og det er disse gode treene som er vokset sakte i ungdommen, som vi da helst vil ha i en del sammenhenger. Så det er et helt annet byggsegment, og det er det som er knyttet opp imot røde låvars tid. Her er da en stor låve på Østlandet, og som er bygd i et system som vi kaller for sveitserøst. Men også det er indre nedføring av kreftene fra taket som gjør at det kan bygge veldig store bygg. Og det er altså ja, katedraler, vil jeg si. Det er vanvittig. Dette her ble holdt flatt på bakken og reist i rasende fart. Jeg snakket med en, han bruket, var det 5 vikur på en 30x35 låve. Da var det igjen litt innredningsarbeid, sa han. Det var 5 mann. Men altså det er et vanvittig interessant system. Treteknologisk så er det også veldig interessant, fordi at vi ser det er vannkant på alt. Det er ikke en av disse stokkene her som ikke går å holde inn på den dimensjonen det skal ha i skolen. Og da er det slettet slik at du får utnyttet egenskapene i tre best. Så ser vi også da en løgleg ting om at den dere som er i midten der og som tek rene aksiale krefter, den er det litt kvistig. Der som det er bøyebelastning på sperrene ved siden av, så ser vi knapt kvist. Altså det er det også sortert på.
Slik at når du skal ha en stolpe som skal ta aksiale krefter, så er, ja, da er alt brukbart. Men en gang du skal bøye last, så må du vurdere nøyere. Og dette er sånn som jeg nå har snakket med gamle folk som bygde slike hus, at dette var deres prioritering. Til Stavar så var det alltid nok med en andre stokk, en sperre eller noe bærende, en bærebjelke, en kjølbrullund. Det måtte være en rotstokk som var da nesten kvistrein og sterk. Og dette her prinsippet da, om at en har holde til dimensjon, det er da helt gjennomgående. Her er vi en sånn såkalt grindverksløye på Sunnmøre, og det er ganske store dimensjonssprang, men alle dimensjonene er slik som det stod i skolen. Det er vannkant på absolutt alt. Dessuten så er det da litt krokve her, og sånn krokve er jo da veldig sterk rotkrok. Det er testet slik at de rotkrokene da er sterkere enn laminat. Når det gjelder de her store uthusbygningene, særlig når man ser i Trøndelag og Østlandet, så er det veldig mye grån som er bruket. Og da er det helst grån som har vokset litt sakte, som er gamle tre. Og ofte så var det om å gjøre at det skulle være litt sånn sturen i toppen, at det begynte å bli så gamle at de nesten hadde sluttet å vokse. Da var det liksom namnamtre til både kledning og til reisverk. Til høyre der så ser vi da to vekseformer. Det ene er det vi kaller for kamgran, det er den fremste av det som stemmer greinene rett ut. Den var lite populær i byggebransjen, men greinene var interessante for de var så sterke. Mens den trea som stemmer bakom der, og som har sånn hengekvist eller søylegran karakter, det var liksom namnamtreet for når kvisten henger, så blir det lite spenninger i veien. Kvistarealet inni veien blir lite, og veien blir mye jamnere å bære og arbeide med. Og den blir også sterkere på grunn av at kvisten til vanlig svekker veien, og det blir lite svekket der. På den der kamgrana til høyre der, så blir veien mye svekket på grunn av reaksjonsveien rundt kvistfestet og i kvistkransene. Så det her er da, mens den der kamgrana da er på den andre siden splinteringssterk forslag, slik at slike tre var veldig nyttige under brygger i Trondheim for eksempel, fordi at der fikk du da slag av is, og da var de splinteringssterke. Du kan prøve å slås ut en sånn støkk med slegge, og det er ikke så lett. Den prøver. Så har vi noen ting med egenvekt og styrke, med det at styrken øker med økende vekt. Jeg nevnte at det kunne være høy vekt på noe ved, og det her er da noe som er aldersrelatert. Og vi ser det at når egenvekten gjenger opp her med 50%, så øker styrken samtidig med 80%. Så det med egenvekt, altså at du er tung ved, og det er da en aldersrelasjon. Styrken øker med en vekt. Det med da i furustandet så er det slik at hun er sterkest ytterst og nederst, og så svekker hun seg oppover. Dermed så blir det med å ta uttak i forhold til hvor hen du skal være i bygget etter høgda en viktig del. Og hvis vi ser på det her i gran, som er av en som heter Dag Molteberg, som tok doktorgraden sin på egenvekt i gran, så ser vi det at i kurven til venstre der, så har vi da åringene som peker under den. Da ser vi det at egenvekten øker med alderen. Og den øker jammen også oppover i treet. Så gran og furu er ganske ulike når det gjelder det med bærestyrke i forhold til hvor hen du tekner ut i treet. I furua må du ta det ut i rota. I gran så kan du ta det lenger opp. Eller på å si det på en annen måte, skal du ha lange bærebjelker, så er det gran som gjelder. Og da er det gran med høy egenvekt. Det betyr som regel høy alder. Og dette her ser vi det også umiddelbart i form av at mørk ved blir ofte tyngre og lys ved ofte lettere. Den der kappen til venstre, det er fra Røros innover mot Sverige i ytterst
kontinentalt klima, og der det da blir lett svak ved. Og den til høyre, den fra Nordmøre, der vi har en helt annen, et helt annet klima, og der egenvekta på furu kan gå opp i over 700. Det er helt veldig, hvis den på Røros kanskje er 4. Altså dette her med egenvekt og vekt og klima er da noen ting som en må tenke over i denne sammenhengen. Jeg skal ikke framtrekke igjen nå. Nå da? Ja, nå bare trykk vi har. Mm. Vi leter etter mørk og tung igjen når vi skal ha spørt material. Det er noen som... Den kommer ikke fram. Ikke bestandig PC-en vil spille på lag. Prøv å trykke på skjermen der du deler først, og så neste bilde. Ja. Skal vi se her, ja. Men det er ikke så veldig mange bilder igjen, men det som jeg tenkte å slutte med da, i alle fall, det er det at hvis vi da skal bruke eller ha material til bygningsvernet, så må vi tenke langt fram i tid. Vi må tilrettelegge en del skoger som rett og slett blir siktet inn imot og færre skogskjøtsel som passer med det behovet som vi trenger. Og i tillegg til det så må vi, når vi skal drive med bygningsvern, gå i skogen. Vi må analysere trevirke i det vi skal stelle med, og så må vi finne tre som passer i skogen. Og da gjenger det da på både hvor hen i treet vi tek, andre dimensjon, kjæreved, og så vi har alle de her faktorene som vi ser etter. Og så er det da det mest rasjonelle at vi rett og slett høgger det selve. Jeg synes det at når vi ser på huset, altså tømmeret i huset etter prosessen, så er det ikke dyrt å gå i skogen og finne tømmeret når du nå får tak i riktig tømmer, kappe det riktig, dele opp det riktig, og legge det på rett plass i forhold til de egenskapene som du trenger å være i den staden det skal være. Du må beherske både det å skjøtte skogen, du må kunne ta ut det riktige tømmeret til riktig formål, du må kunne dele opp tømmeret til riktig formål, altså egenskapene i materialen forandrer seg i fra midt inn i treet til utover i treet, og dermed så tek du ut da for eksempel værveggbord på en annen måte enn du tek ut tro. Tro skal ha bøyelast, værveggen skal ha slitestyrke. Og det betyr da at det blir en sånn, ja, en kompleks sak da, men som er fullt mulig. Det er bare at den materialen som vi da ser i gamle hus, den er ikke å finne på et tredagslager. Den er i skogen. Nå fungerer det igjen her, men Jan. Ja. Ja, det var da bare et eksempel på et vakkert tre. Og her er det da dette her med at det ser store bustetreer med mye kvist, som viste bildet av tidligere. Den finner igjen også i hus, og da i form av sylstokker, fordi at disse der tre, det er når de er støppet opp, så er det mye. Det er mange åringer inni som er store, og så smale åringer ytterst, det vil si at
kjerven kryper langt ut da. Og her har vi da sånn hengekvistgran, litt nærere sett, som jeg da er veldig glad i, og ikke minst til kledning. Det blir veldig gode bord da. Så er vi litt skeptiske til hogstmaskinene, fordi at de påfører en skade som er uoverskuelig. Det er såsenger for blåveisopp i det der. Det får veldig mye dårlig tømmer ut av, og det betyr at det er lurt også å hogge tømmeret selv med lett utstyr. Arild Bjerke, som arbeidet med det her, han fant ut at det kostet 3.500 kubikmeter å bli kvitt skadene fra hogstmaskinen. Så har vi noen sånne rare ting, og det her er da en sånn trerenne som er restaurert for 10 år siden oppe på Røros. Men den trerenna var bare et sånt kulturminne, det har ikke vært rent vatten i den. Og nå ser vi det på gammelt virke at det har ofte vært i sjø eller vatten. Og det er noe nå er jo testet. Det her er altså tre som har vært i havet og fenge Telemark, men det har vært hengt på veggen og holdt der i 160 år, og har ikke råtnet. Altså, i veien så er det sukker, og hvis vi vattner ut det med å la treet ligge i vatten i passelig lang tid, så blir det mye mer varig. Det heter å vaske og tømmer, og jeg har snakket med gamle tømmerer som fortalte at når de var unge, så fikk de beskjed om at der og der måtte de ha vaske og tømmer, fordi at de helt seg lenger. Så det var et alternativ til kjerneved, og altså så lenge som jeg flyttet tømmer, så var dette en automatikk i det. Og når vrakbord, sånn som det der ifra i sag, ble kastet på sjøen og lå det bare, og så kunne det likevel nå brukes til kledning som varlig. Det er elendig ved egentlig, men den varer fordi at sukker er borte, og da er maten til soppen borte. Det er med da forsøk som viser at utvaskingen gjeng med, ja, litt sakte, cirka en måned på tommen, forteller det bildet. Det er en tomme inn, og det hele er i sjøet igjen måned. Og det vil si det at det er liksom en sesong som bør ligge i sjøen. Og det er gjort forsøk med det her, både på Vestlandet og i Østlandet, og det virker slik at etableringshastigheten for sopp er like sakte i uteveien som i kjerneveien. Nedbrytningshastigheten er ikke målt, det er bare etableringshastigheten, men det har en stor effekt. Og her har vi da sånt flekkbergtømmer som vi finner i en del tilfeller. Det er altså tre som er behandlet på rot, og dette finner vi jo en masse eksempel på. Og for eksempel her på Holtålen stavkirken, så ser vi det der pigghålet. Alle stavene var hakka i og sto med fylt av kvorm. Så vi kjenner ikke teknikken, men vi ser resultatet av det. Og den her da stavet der ser av. Den var vel bygd i 1180. Vi minnes det bildet der, og da har vi da hele det som vi snakket om i sted, at vi deler treet inn i stokker, og rotstokken har andre egenskaper enn andre stokken, enn skadstokken, enn toppstokk og topp. Og altså dette her kan vi da ha full kontroll på når vi høy selve merker tømmer i skogen, hva vi skal ha det til. Det bruker vi å ha symbol på. Det er der det skal være en bærebjelke, det der kan være en stav. Det kan være et laftetømmer, det kan være en bolvestokk. Her er det da forskjellige egenskaper som er lagt inn på. Og her er vi da nevnt at vi gjerne har kontroll på saglinje, og at vi da får forskjellige egenskaper i forskjellige sammenhenger, og når vi er da før 1725, så var det her ganske store stokker. Det var altså 17 toms topp, 45 cm i toppmål, det var det minste det sa da. Det å herme det her da, når vi skal stelle med hus som er av den andelen, det er krevende oppgave i dag. Så her vi øver noe med
skurmønster i form av kilskur. Det vi regner på, at hvis vi kilskjer, altså skjer yteparallelt, så gjeng skurutbytte opp med ca. 35%, for alt kan brukes. Det blir en liten kile i midten som ikke kan bruke, men ellers så kan vi bruke alt sammen. 35% gjeng skurutbytte opp, og egenskapene i materialen blir bære. Vi færer vekk mest av den der roten som er rundt margen nederst i treet. Og de bordene som er færre ut i ulike egenskaper, det øverste der for ren kanter, det er stor slitestyrke, det er et nedveggbord. Det som er under det, det er litt tettere enn en sil, det er et uskikket kledningsbord, men det er et veldig godt tro for det her stor bøyestyrke.